Hei og velkommen til en ny Clash Royale video der jeg egentlig testes deres deck, men i dag så tenkte jeg å teste et nytt deck som jeg bygde opp i natt fordi jeg fikk ikke sove. Og dette dekket her består av Pekka, Trollmann, Vakyr, Elixirpumpe, er det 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 heter? Nå må jeg sjekke. Elixirpumpe, Nisser, Illekule, Lakehorde og Spydnisse, så la oss hoppe rett inn i kampen. Begynner med lykke til, som jeg pleier å gjøre. Skal jeg vel se, vi begynner med, ja vi begynner med litt glittergreier vi her. Han begynner med, oi, nå har ikke jeg noe jeg kan ta imot den der, enn å gjøre slik og slik. Greit nok, han tar ut de. Vakyren klarer å komme bort, forhåpentligvis. Ja da, Vakyr får gjort i hvert fall 2-3 slag. Det er bra. La oss bare sette ut den der med en gang. Jeg er litt usikker hvordan jeg gjør det her, hvordan denne kampen kommer til å bli. Der kommer så klart de der. La oss bare få de ned så fort som mulig. Jeg tror han får dem nesten mine. Nei, det gjør jeg ikke. Han tar ned den, ja. Ja, ok, det er greit. Den er ganske kraftig, den der. Det er liksom one shot. Og så er det min nede. Men det er greit, det. Vi kan prøve å kjøre mini-pekk... Nei, store pekkan der. Og så la det bare henne jobbe seg opp. Og så får vi ta og se hva han legger ut. Ritter, ja. Ok. Skal vi sjekke om vi klarer å få ned den ganske decent ned. Det gjorde jeg. Det er bra. Få den også ned før tingene kan komme opp. Bra! Da kan vi sette ut vår trollmann. Hva er det han kommer til å legge ut på venstre side? En så klart heks. Men jeg klarer å gjøre ganske decent damage på venstre side. Det er veldig bra. Vi legger nok i gang en slik der. Kom igjen. Klarer en heks nå bli tatt ned? Det gjør den faktisk. Det er egentlig bare for meg å prøve å spille litt... Defend. Må jo få ned den der ganske fort ned. Nå har ikke jeg så veldig mye som kan ta den ned, fordi han gjorde det der. Men ballongen gjør også en decent damage i seg selv. Så vi får sette ut nisser. Den der får han tatt ned. Det der gjorde vondt. Rett og slett. Skal vi se om vi klarer den og... Oi. Kom igjen, Vakyr. Og Spydnisse. Kom igjen nå. Vakyr, gjør jobben din. Nei. Ok, jeg kommer til å tape hvertfall det første tårnet her. Fordi jeg har ikke sjans til å ta ned den ballongen. Men det er greit. Men hvorfor får ikke... Jeg skjønner ikke helt hvorfor ikke de andre gikk. Men det er min feil. Det er så klart min feil. Og la oss kjøre en Vakyr. Han kjører en raseri, tror jeg det er. Og vi kjører nok en gang en slik. Jeg har lyst til å bare sette ut pumpen der. Bare for å få litt poeng. Hva gjør vi? Ok, vi setter ut en slik der. Fire, greit nok. Setter han det inn i basen min. Vi får sette ut Pekka der. Så får vi ta og håpe på at den rekker fram i tide. Jeg er litt usikker. Den får gjort noe damage. Det får han gjort før den dør. Det er greit. Jeg vil se her, vi må bare tenke litt hvordan vi gjør dette her på en grei nok måte. Slik at jeg kan få til... Nei, det ble uavgjort! Det ble uavgjort. Trodde at jeg hadde skulle vinne her, jeg. Følte ikke helt med. Så la oss ta en kamp til. Forhåpentligvis så går det her bedre. Lykke til. Hva begynner vi med? Ja, vi begynner med sånne småtteri. Bra gjort, skriver han. Lykke til, skriver han da. Skal vi se. Vi legger ut en nisser. Oi, han begynner med Pekka med en gang, han. Ok.
La oss få ned den så fort som mulig. Det gjorde vi. Da er ikke jeg så redd for de små der. Han har også Pekka. Jeg vet ikke om jeg sa mine Pekka, men jeg har, ja, vi sier lett mine Pekka. Ikke spør meg hvorfor. La oss bare sette ut den der. Kommer han til å få litt damage. Jeg skulle kanskje ha spart han der, men det er greit. Fireen gjør litt damage på heksen. Det er helt greit det. La oss bare sette den der, og så setter vi den i bakgrunnen. Fordi jeg vil gjerne få ned den der. Vi ser hva det han gjør. Skal vi se. Ja, det går greit. Vi setter ut de der. La oss nå få minepekka opp og går. Han brukte ildkule. Det er greit. Da bruker vi pekka på høyre side. Da er spørsmålet, hva gjør han? Hva er planen hans? Nisse. Eller nissehytte. Trenger ikke at vi vil kjøre litt speed og litt sånne ting. Sånn at han har litt defend. Og får i hvert fall forhåpentligvis grei nok damage. La oss sette opp litt poeng her. Høyre tårn går ned. Det er bra. Kom igjen. Den får i hvert fall en decent damage opp litt på det der også. Skal vi se, må vi tenke litt der. Ok, han kjører det der. Så da kjører vi de to opp på toppen her. Han kjører også ridder. Det er greit for min del. Han kjører litt rush, ikke rush-dekk, men han kjører en sånn spawning-dekk på venstre side. Så jeg må ta og tenke litt på det. La oss bare rett og slett kjøre ildkule der. Og så kjører vi den der. Og så kjører vi den over der. Og så speednisser der. Så prøver å kjøre litt defend her. Slik at han ikke får ned i tidsnok. Og det gjør han ikke. Dette her er en bra spilt, synes jeg da. Jeg gjør det hele tiden og skriver bra spilt, for jeg synes det er en bra runde. Da ble det to runder. Jeg håper dere likte denne videoen her, og jeg liker dette dekket her. Jeg må bare lære meg å spille på en veldig bra måte, for jeg tror hvis jeg lærer meg dette dekket her, så blir det ganske OP dekk. Nå er ikke jeg noen god i Clash Royale generelt, men uansett, lik videoen hvis du gjorde det, ta og, ja, som jeg pleier å si, hashtag tommel opp. Kommenter nede i kommentarfeltet på nye dekk jeg kan teste ut, tips og råd for den skyld. Og har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det, fordi jeg setter stor pris på det, og så kan det bli en del av Linselus. Så snakkes vi til en ny video. Ha det bra!